Hei, mitt navn er Kari Bansal, og jeg er styreleder i Holistisk Forbund. Nå har vi vært med på en verdensomspennende dugnad i over 6 uker for å begrense pandemien. For mange har det blitt lange og ensomme dager, mens andre igjen har fått tid til ettertanke og kontemplasjon. Alle fysiske aktiviteter er flyttet over til digitale flater, og for Holistisk Forbund så betyr det at alle styremøter nå er digitalt. Hver uke så arrangerer vi åndelig verksted. Det er en møteplass for medlemmene hvor de kan snakke sammen om åndelige opplevelser eller reflektere rundt eksistensielle spørsmål. Vi når faktisk ut til flere medlemmer nå enn vi gjorde før dugnaden ble satt i verk, fordi våre medlemmer er spredt rundt hele Norge, og mange bor grisgrendt til, og det er faktisk lettere å samles digitalt. Så det er en ny erfaring for oss. Nå åpner jo samfunnet opp litt etter litt, men dugnaden fortsetter. Det betyr at vi må fortsatt være like flinke til håndhygiene som vi har blitt superopptatt av den siste tiden, og smittebegrensning. For Holistisk Forbund så betyr det at vi slipper ikke opp våre retningslinjer. Vi fortsetter som før med hjemmekontor for alle våre ansatte og kun møtevirksomhet digitalt. Jeg ønsker alle fortsatt en god dugnad. Dette klarer vi sammen.